Velkommen til Power 2013, her på Stavna. Power, det en styrketime der vi jobber i tri-set. Kundene får tre og tre øvelser sammen, der de jobber i sitt eget tempo, 8-10 repetisjoner på hver, og så skal man jobbe tre runder totalt uten pause. Så det en intensiv time, men den for alle i og med at de får jobbe etter sin egen fysiske form. Hei, jeg heter Jon Jensen. Jeg trener i Nøtterøy håndball. Vi velger å legge inn ekstra treninger på morgen, og ha trening av bungee med strikk og litt sånn power etterpå, som perfekt for håndballspillere. Og ikke bare oss, men alle andre mennesker. Her trener man nesten hele kroppen og får en god gjennomkjøring av hele muskelmassen, av mage, rygg og bein og armer, så den helt perfekt. Men spesielt for oss håndballspillere så liker vi den type her trening, som veldig mye likt av det vi jobber på håndballbanen. Første push-ups. Asymmetrisk på step. Bredt grep, spenn magen. Hele veien ned og bytte. Ned og bytte. Her ser jeg at hoftene skal være helt i ro. Ok? 8-10. Øvelse 2. Det ryggen, så her kan det hende om å legge på litt vekter. Ryggen rett og fin når du løfter opp stanga. Vannrett som mulig. Skvis sammen skuldrebladene. Og trekk inn mot navel. Jeg skal ha kontroll her også. Før vi avslutter med burpees variant. Ut, inn, og spenn stopp opp. Hele veien. Sinnssykt hard time det her, altså det en kombinasjon av styrke og utholdenhet, sammen med litt eksplosivitet. Det jo utrolig bra relevant trening for oss i Nøtterøy håndball. Vi møter jo sånne økter hver dag, og vi kombinerer både styrke, utholdenhet og eksplosivitet. Så jeg kan definitivt anbefale den timen her for alle andre også, det utrolig bra trening. Jeg har ikke vært med på det her før, bare heier meg med. Jeg synes det var kjempeflott. Veldig slitsomt, rett og slett.